Kjapt før videoen begynner, så jeg bare si unnskyld for at det er litt delay på lyden. Håper det blir bra. Det kommer til å bli fikset til neste video. Nuss, nuss. Og hallo, som dere skal være til å ha en ny episode på Goose Plays kanal. Og i dag så skal vi spille stigespillet i Fortnite med Sushi. Hei, Sushi. Hvordan går det med deg? Hei, hei. Det går veldig slitt etter at du ga meg den finne shoutouten på YouTube. Ja, det er hyggelig. Husk å sjekke ut Sushi Plays i beskrivelsen. Helt på toppen av beskrivelsen, by the way. Og så greit, i dag skal vi spille stigespillet i Fortnite. Hvis dere ikke vet hva stigespillet er, det er egentlig et terningsspill. Vi sier noe. Eller vi tar et eksempel. La oss si at vi står alltid på første her. Vi skyter ballen. Og så det her er rett og slett terningen som tar en random av de numrene. Da fikk jeg 3. 1, 2, 3. Og hvis jeg treffer den blåe, så får jeg lov til å gå opp. Og hvis jeg treffer den røde, så må jeg gå ned den stigen. Det er stigespillet. Så greit, da kan vi begynne. Stell deg på første, Sushi. Det er en Nintendo Switch, da, Søren, har du merket det? Å, herregud, så hyggelig. Det mappet er dritbra laget. Koden til den mappet her er i beskrivelsen. Det er også på toppen av skjermen, men det er også på toppen av... På beskrivelsen. Spill med venner, og da kan det at vennen din har mer løk enn det du har, som skjedde med meg, for jeg falt 3 ganger. Ok, du kan skyte, du kan rulle først. Ok, kom an. Oh my god. Dun, dun, dun. 6 er liketallet her, Bardo. 6 er liketallet. 2. Og 4. Ok, 2. 1. Ok, det er min tur. Please. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Å, det er nesten jeg fikk 6 med en gang. Det var hyggelig. 4, 4. Fri svingerne på 4. Ja, what? 2. Let's go. Oh my god. Gi meg noe bra, please. Skal dere aldri? 1. Oh, let's go, dude. Hei, Sushi. Det er sånn her dans. Du begynner å rotne, forresten. Ja, jeg er banan, men det er sånn livet skjer. 1. Ja. Fikk jeg 1? Ja, det gjør jeg. Ok, på 13, da er det min. 2, ikke 4 i hvert fall. Ja, jeg hopper 4, ja, altså. Åh, oh, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Haha, jeg skal ikke ned igjen, ass. Det skjer ikke. Ikke få 3. Få mer enn 3 eller min. Åh, 6! 1, 2, 3, 4, 5. 6! Damn, bro! Hallo, det er... Oi, shit. Fem måske. Hei, hei. Greit. 5, 1, 2, 3, 4, 5! Let's go, baby! Let's go! Da kan jeg gå helt opp til nummer 38, og det er første mann til 100, by the way. Let's go. Det går på... Hvis jeg får 3 nå. Åh, 6! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, ok, ok. Altså, så lenge jeg ikke får 1, så er jeg fornøyd, ass. Eller så... Da blir jeg lei meg hvis jeg får 1. Ja, ok, ja, ferdig. Tusen takk for deg så på. Gjerne smash en like. Ha det bra. Oh my god! Tuller du? Hei, hei. Kødder du? Åh, jeg håper jeg får en gang til da jeg er tilbake igjen. Jeg får 2 da. 3. Ja, 1, 2, hvis du får, det er ikke noe du kan få som ikke dreper deg. 1, jeg har lyst på 1. Nei! Ja, men da får du. 1, 2, 3, 4. Ok. Ok, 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 hoppe på 2. 2. Yay! Let's go, du sklir helt ned på starten. Kødder du? Kom igjen, så skjer det. Jeg ser ikke feil. Du sklir ned dit, kom igjen. Skli ned! Ha det bra! Skli helt ned! Åh, stakkars deg, Sushi! Greit, nå skal jeg få en toer, og så skal jeg rise up the stakes. Let's go, baby! Åh, herregud! Let's go! Nei. Nå er jeg tilbake! Hvis jeg får en toer, eller en treer, jeg trenger en toer, eller så kommer jeg helt tilbake på starten. Hvis jeg får en femmer, da, sånn. Hvis jeg får en femmer, så... Ener! Ja, det var jo noe. Det var jo noe. Det går greit, altså. En toer, ikke en treer. Vær snill, ikke en treer eller sekser. En toer. Let's go, baby! Åh, det var en diger stige! Holy sh! Det gir jo ikke mening, mye løkt du har. Jeg gikk fra 30... Oh my god, til 58. Jeg er på 58. Let's go, baby! La oss se. Sushi får 2. 2. 2, 4. Og hvis jeg får en 2 nå, da blir det... Jeg gråter. 1, 2, 3, 4, 5. Gi meg 5! 2! Nei! 2 fikk du. Nei! Ja. Nei!
Det var ikke så langt. Jeg trenger bare en ener til. Jeg kommer, Gud. Jeg kommer da. Hvis jeg var to, så kommer jeg. Så... Tre. Ok, En. Ok. Hva er du på? Jeg er på 42. Kom igjen. Det var jo mye mer. Fem. En, fem. To, tre, fire, fem. Nei! Åja, jeg går bare tilbake igjen. Det der var den verste. Ok, hva er det du får? Det er den beste man kan få, egentlig. Ja, en. En, ja. Ja vel, jeg får bare små antall. Det går vel greit, så ringer jeg ikke. Så hvis jeg... Tre. En. Tuller du? Igjen. Det kan være en loop som kommer meg. Det er fire. Nei, det er fem. En, to, tre, fire. Okay. Jeg skulle komme til deg. Ok, gi meg noe bra. Vær så snill. Fem. En, to, tre, fire, fem. Ok. Greit, jeg koser meg akkurat nå. Kom igjen. La oss se da. Jeg skal skynde. Får jeg en fire? En, to, tre, fire. Får jeg en to, så faller jeg ned akkurat her. Skal jeg skyte for deg neste runde, eller så du får to, hæ? Jeg kunne ønske jeg hadde gråte mot. Fem. En, to, tre, fire, fem! Juksa jeg, vet du. Jeg går tilbake der hvor jeg sto. For å sjekke igjen. Jeg sto her, ikke sant? Nei, hvor sto jeg? Ok. En, to, tre, fire, fem. Nei, fem, ja. Jeg juksa litt, unnskyld for det. Jeg står egentlig her. Ikke på den. Ok? Så jeg står her. Please, gi meg en ener. Gi meg en ener. Please! Gi deg en mer enn ener. Nei, fire. Ja. En, to, tre. Fire. Ok, nå er det veldig risky. Nå kan jeg enten få en rød en eller en blå en. Jeg håper jeg får den blå, men... Nå håper jeg faktisk jeg får over den røde prikken. Fem. Ja. En, to, tre, fire. Nei. Du hopper over den. Nei. No. Gå tilbake. En, to, tre, fire, fem, seks. Vet du hva, jeg teller. En, to, tre, fire, fem. Nei. Seks. Du fikk jo ikke seks, du. Nei, det er en, ikke noe cheating her. No. Fire, fem, seks, sju! Du juksa! Du skal gå der, ja. Flink ut! Jeg vil aldri jukset. Se på det ansiktet her. Vil det ansiktet er jukset? Du får ikke lov til å gå på den, altså. Vet du hva? Vi kan gjøre det litt spennende. Du får lov til å gå på den, så at vi gjør det litt spennende. Woohoo! Da er vi på samme. Hei. Let's go, Jody. Baby! Let's... Ok, hvis jeg hadde faen det der. Ok. Jeg skyter da. Ikke gi meg to, gi meg en, to, tre... Gi meg fem! Ja, men hvis jeg vinner nå, så har jeg egentlig ikke vunnet da. En. Ok. Jeg må si ha det til deg, for jeg kommer sikkert til å få en toer. Ikke det. En, to. Ha det bra! Ha det bra, sushi! Ha det bra! Herregud. Jeg går over da. Kan jeg få gå opp Nei, igjen? Nei, det får du ikke. Det fikk du for å gå på denne store. Ja, jeg har fått en ski. Jeg har... Nei! Tuller du? Vi er som satt! Hei, hei! Vi er som besatt til å være på samme. Ok. Hei. Ok, jeg får løpet ut og skytte på switchen. En! Let's go! What? Switchen er den heldige personen. Hvis jeg får seks nå, da klikker jeg. En. Let's go! Ja, men jeg skal skytte på switchen først. Vi er bare på samme. Allah, Ola! Bananguden, Allah! Gi meg noe mer enn tre. Du trenger tre. Gi han tre. Nei, Let's go. Følg med nå. Nå får jeg en sekser. Firer. En, fire, to, tre, en, to, fire. Tre. Ok. En, to, tre, fire. Ok, ja. Kom igjen. Få en... Seks? To, tre. En, to, fire. Ok. Jeg har lyst til en tor nå. Å, tenk at du faller ned der. Du faller jo helt ned der igjen. Jeg håper jeg får en tor. Gi meg en tor, please. Gi han en sekser. En. Ja. Ok.
Gi meg en... gi meg jo mindre enn... tre! Tre! Jeg har den verste løkken noensinne i hele verdenshistorien. Gi meg en, gi meg en. Fire. Sammen. En, to, tre, fire. Nå håper jeg at du faktisk kommer til å falle ned snart. Nei, hvis jeg får to neste gang, da... Får jeg en toer, så kommer jeg til deg, altså. Det kommer jeg til å få. Ener. Ok, ja, ok. Hva får jeg, please? Hei, hei. Gi meg ikke, gi meg en toer. Treer. En, to. Jeg er safe. Men jeg er ikke safe, for hvis jeg får en, to. Det er det. Hvis jeg får fem, så... Nå kommer jeg til å få en... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg kan det passe ikke. Okay. Men kan du bare si noe her? Det er to røde etter hverandre. Det er to røde etter hverandre som leder deg bare rundt, da. Den der leder deg helt ned. Fy søren, jeg er redd. Herregud, den der leder deg helt ned. Jeg må ikke få 5 eller 6. Ikke 5 eller 6. Men snart! Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Nei! Nå... Nå kommer jeg til å få noe annet. Nå kommer jeg til å få noe kjempebra. Nei, du... Bare vet det! Jeg kommer ikke til å få en fire i hele tatt. Jeg kommer bare eie alle sammen. Jeg kommer til å... Jeg er lei meg nå, altså. Selvfølgelig fikk jeg fem. Hvorfor skulle jeg ikke fått noe annet, liksom? Gi meg en! Let's go, baby! Det er greit. Vi alltid kommer alltid opp den stigen der. Det er sånn, ok. Det er greit, ja. Ja, stigen der er... Kom igjen. Nå får vi ikke en ener. Nå får vi ikke en dobbelt ener. Switchen, gi meg det. Let's go! Er du seriøs? Vi kommer etter forbi her, det går ikke. Kos deg! Ok, hvis jeg får en... Hvis jeg får en firer nå, da klikker jeg faktisk. Sekser, en, to, tre, fire, fem, seks. Nei! Nei! Hvor sto du? Jeg sto her. En... Nei, vet du, jeg sto her. Sto her? 1, 2, 3, 4, 5. Let's go, baby! Jeg fikk stige nå! Nei, det her må sjekke på replay. Det her er ikke greit. Det er sikkert noen i kommentarfeltet som ser at et eller annet er feil, og så kommer det å bli sur, men... Hvem er det dere heier på? Stem opp i høyre hjørne. Heier dere på Team Sushi eller Team Goose Place? det burde sagt på starten. Ja, men nå er det spennende, ikke sant? Så nå er det spennende. Det er litt spennende det her, altså. Kan jeg ta igjen? Det mappet er veldig kult, lagd 1. Woohoo! Let's go! Jeg kommer alltid opp der. Ja, men jeg må faktisk... Er det meg nå? Nei, da. Kanskje det er meg nå? Da er det meg nå. Ok, jeg har skjønt for deg. Det går bra. Du kommer til å få kjempebra, altså. 1. 4. Fy søren, ass. Nå er det min tur. Kom igjen, nå får jeg noe. Ja. Sekser. 3, 4, 5 og 6. Hvis jeg får en ener eller femmer nå. Nei! Jeg går langt tilbake. Ja, men du har fortsatt foran meg da. Ok, hyggelig. Jeg er fortsatt på 83. I mindre jeg får en. Hvis jeg får en. Får jeg en. Hvis jeg får en, og da... Oh my god. En, to... Ja, da klarer du det. Herregud. Hvis jeg får en ener nå, da blir jeg kjempesur. Jeg kommer aldri til å spille her igjen. Tre. En, to, tre, tre. Bare tulla. Tre. Det takes math. Nå trenger jeg i hvert fall en treer, ja. Fem. Ja. En, to, tre, fire, fem. Ok. Det går bra. Faden, det her klarer du. To. En, to. En, to. Ok. En, for en. To, tre, fem, seks. Let's go! Da står jeg akkurat her. Let's go! Nei! Du sto rett bak den blå. Jeg gjør det. Nei. En, to, tre, fire, fem, seks. Fire. Nei, jeg sto ikke det. En, to. 3, 4, 5... Ok, det er riktig. 5, 6. Unnskyld for det. Da er det min tur. Nei, det er ikke noen klaging på cheating her. Nei. 4. 4. 1, 2, 3, 4. Jeg nærmer meg. Jeg ser mynten. Nå ser jeg foran meg at jeg faller.
Du faller ned, da. En, to. Jeg får alltid et for lite der, så... Nå skyter jeg på, deg. Nå skjøter jeg på deg. Hvis jeg får to nå? Du får to nå, yes. En, to, tre. Ok, ok, ikke få tre neste nå. Hvis... Se på den siste! Se på den! Hvis jeg får fem nå, hvis jeg får fem neste, da er jeg victory champion. Åh, gi meg fem, please, gi meg fem. Gi meg fem. Nei, ikke gi fem. Hvis jeg får fem! Kom igjen! Tre. Bitch, why are you mad? Cause my pussy pops severely. And yours don't turn! Tre. En, to, tre, fire. Åh, mynten er rett der! Seiersmynten er der! Bare vær snill ikke på en. En, to, tre. Gi meg en, please! Ikke gi meg to, ikke gi meg to. Nei, ikke gi meg tre, mener jeg. For da må jeg en, to, tre. Gi deg tre, en, tre, en, tre! Nei! Ja! En, to, en! Nei! Tuller du? Banan! Jeg er tilbake på 64! 4. Come on. 1, 2, 3, 4. Ok. Jeg kan vinne. Tenk på det kløtsjet der av oss, Søren. Tenk på det kløtsjet. Herregud. 3. 1, 2, 3. Ok, vær så snill. Ikke en. Allah, gi meg en øne. Ikke please. Gi meg en øne. Ok, jeg er ferdig. Jeg er ferdig, bro. Alle sammen, abonner på Sushi Split på YouTube. Og like på Gussi video. Mine er bedre. Spill her, suger, balle, bro. Hva feil med det, bro?